자, 다리. 你干嘛？我不听，哎，跟上你们说，那我不跟上。En jobby, det rett og slett den perfekte blandingen mellom jobb og hobby. Litt mer personlig spørsmål. For dere er ikke bare politikere, dere er også mennesker. Ja, ja, jeg håper jo i hvert fall det. Bare åpnet seg opp en stilling i NRK, i P3. Og jeg husker jeg søkt og var veldig nervøs for om jeg skulle få den, for hva skulle jeg si til kompisene mine som jeg startet å utstede med, liksom. Men etter å ha snakket med dem, og de bare liksom ga meg tommel opp, så når jeg da fikk tilbud om jobben, så var det sånn, ok, nå er jeg liksom klar for et nytt steg, da blir det radio. Og så har jeg liksom gjort hva jeg ville i NRK, det er det som jeg fikk med NRK, da. Det er liksom, man har så mange muligheter, og det er derfor jeg digger å jobbe. Skal vi se om Mølle og sånn etterpå, klokka 4? Nei, vi har satt av. Dere har satt av, så er det vel dere? Klokka 4, passer vel? Bare rusler bort på Oslo Spyrfunn. Ja. Blanding av NRK, bare ta med noen andre fra tinget, hvis dere har noen venner der. Ja, det var faktisk fredagspils i dag. Ja. Da får vi skåla litt, da. Ja. Det bare passet perfekt, så nå gjør jeg. Altså, jeg hører på musikk, jeg snakker om fotball, jeg får i norske tilstander spurt folk som kan ting, om det er politikere eller om det er forskere, om ting jeg er nysgjerrig på. Altså, jeg føler, altså, det er verdens enkleste og gøyeste jobb for meg i hvert fall, da. Så det var liksom, det var litt tilfeldig, men samtidig noe jeg hadde liksom drømt om å gjøre. Så jeg føler liksom jeg har liksom fått sjekket av enda et mål, rett og slett.